Hola amigos, jeg ble nettopp spurt på tekstmelding fra en god venn som har tenkt seg på besøk her til om ikke så lenge. Hvor varmt det var i Merida. Og i dag det ikke så veldig varmt i Merida. Akkurat nå så det, hva det 16,4 grader. Har vel gjerne vært oppe i 17, men problemet at solen holder seg vekk i dag. Så dermed så blir det ikke noe særlig varmt. Men til gjengjeld så det jo ikke en tydning til hverken vind eller regn eller noe sånt. Og bare se det treet hvor alldeles i ro det står. Så, nei, vi har det egentlig ikke så verst, altså. Men det klart vi kunne ønske både litt mer sol og litt høyere temperaturer. Det hadde ikke skadet. Men det ganske bra i forhold til hva det i Norge nå på denne tiden. Har jo fått mulighet til å se NRK nå. Så jeg ser jo værmeldingen derifra. Og det ser ganske rusket ut, for å si det mildt. Ja, men så vil ikke denne videoen stoppe da. Jeg prøver å få stoppe den. Skal vi se. Ha en god dag. Skal vi se om jeg får stoppe videoen.